Hei, hei! Tempo, det et uttrykk for hvor raskt man skal spille. Og dynamikk, det handler om hvor sterkt man skal spille. Nå skal du få lese noen uttrykk som sier noe om dette. Adagio, allegro, presto, piano, forte. Adagio tyder sakte. Allegro tyder raskt. Presto tyder svært raskt. Piano tyder svagt. Forte tyder sterkt. Bravo, bravissimo! Dette italienske ord, og tempo, det betyr tid på italiensk.